Kristoffer Barmen, 0-1 mot Åsane. Hvordan var det? Nei, det var mye verdifull trening her for oss i dag. Og, ja, selv den treningskampen i dag, så har vi ikke nok til å forsvare oss og forsvare oss på god måte. Vi får også masse trening, så vi har noen uvalgt ballbesittning også. Det er viktig for oss. Hva var problemet med å komme igjennom forsvaret til og sånn i dag? Nei, først og fremst, som jeg sier, så skal vi trene på det som ble til forsvar i dag. Og for det gjorde vi ikke sant, men samtidig så er vi Daniel, han fikk en overstekning. Koronaen er over oss, Barmen. Hvordan har det vært denne perioden? Hva sa du nå? Koronaen er over oss. Hvordan har denne perioden vært for dere i år? Ja, så koronaen har jo vært nå i veldig, veldig, veldig lenge. Det føles ut som det har vært mange, mange år. Så det er jo på en måte vant å leve med nå. Så det er ikke noe nytt i nasjonen der. Sesongen nærmer seg forhåpentligvis. Hva skal Brann gjøre for å komme seg opp på hesten igjen nå og jobbe frem mot sesongen? Nei, det er jo bra å vinne fotballkampen. Jeg føler vi har laget en grei plan nå, og så lenge vi har fullført den, så tar vi mye poeng. Det håper vi altså. Lykke til.